Und nicht länger serve um ein einsamer Mann oder ein einsamer Vogel, som har knut Wienerband. Senaste halva andre året har en svenor vært tryggvaste fylgesveineren til 26 år gamle organisten under Selatræ, Jan Grymme Poulsen. Jan Grymme bor i Bandomsheimen, aller nordast i bygdene. Han ikke nå. Så det ordentlig at du ser det, så ordentlig lov er. Jeg minner ikke akkurat hvordan det var, og en bil driver jo rent i slottsen, og tvar var det drippet ned, altså. Da var jeg snart som alle rett. Ja. Ja, så var jeg her så igjen så. Ja. Ikke. Tog meg ikke ta bregne, jo. Han grulig ulykker fra øre og foklen, til de som maser har vi haft løyre og fjordatøyre. Vi var av vis. Da er det svært ikke på høyt en annen mat. Men da blir omgang til å gjøre det svært. Og bedre det. Det er sånne ordentlige saker. Det var ikke god. Det er noe særlig vi svenner alt. Det er rett vi. Ja. Hva sier du? Er man da fuklet med alt, så... Men man finner ikke bedre å vite hva de mener det i. Du kjenner her av løyene. Og så hans herre, nå kommer jeg ut i bilen. Jeg kommer beina ned og garrer og er så grulig. Og så ser han til jeg for et sted. Så kommer han og renner han til, og så får han flå ofte han. Så jeg spier på ham, men han vil ikke vite hva jeg er ferdig. Ja, så jeg kører alltid ut med morskene, så tror jeg han ble ved eldene. Så stedt ikke jeg bra. Vi får han stedt. Og så ble jeg lukket. Så får jeg vel så stedt, så kommer han ikke å gjøre. Så kommer jeg alltid fra nyværen i Norge og lukket. Men jeg råkte ved hvis jeg slett ikke stedt. Så jeg fylte meg lukket strenter ut av Skallafjøren, så råkte jeg henne ble vekk. Jeg var ikke henne inn. Du ville ikke av igjen? Nei, no, vi er faktisk ikke av igjen. Hvor? Nei, det kjenner jeg så av nå. Han kjenner meg. Han er hjelpeleiser alltid på en måte. Hvis vi er ikke hjelper han til alltid, så hadde han en døyper. Nei, han er ikke kommet. Jo, fast du vinner i alt det går bra. Ja, vi. Men han er det sære oppmerksomhet på hver er, hver vær. Det gjør han ikke noen nære værene. Ikke vi kjenner. Det snedet gjør det. Nei, man er så ensam at det er lykke, så føler man det bra godt. Bedre ånker enn vin enn ånker. Det er jo så ånker det gjør du. Jeg tror han er livende, og han respekterer meg. Fullt ut. Bra litt av meg. Det er ikke noen annen, kanskje. Da jeg er ferdig nå i hverdag, påskeferie, til Tyskland. Vi er kåren til Johan. Så først blir jeg jakk med veien, og man skal ha med egen et sven. Så tar jeg opp med at det er svenet, for jeg sakner han med.